Vi i Kjongsfjorden, litt nord for Polarsirkelen, i Nordland fylke. Her finnes det første lille sporet etter en unik historie svært få kjenner til. Det her da en av de siste båtene som han, onkel Gustav har laget. Det spesielle med båten, det er den dekoren som her framme på bøyen på båten her. Og den var jo helt uvanlig. Det var jo ingen andre som hadde en sånn båt i distriktet vårt. Mannen som lagde denne etterlot seg også fotografier fra den andre siden av kloden. Vi ser sammenraste pyramider og mennesker som prøver å rekonstruere dem. Midt blant arkeologer i de gamle ruinene finner vi også nordmannen i arbeid. Avisutklipp forteller at mannen på et tidspunkt besøkte sin egen grav. Men hva denne figuren? Og hvem var mannen som laget den? Ikke alle helter blir husket. En annen ville kanskje gitt opp, men hun ga ikke opp. Hun ga ikke opp. Det var ikke grenser for hva den vettelige gutten kunne gjøre. I mean, this guy was really an amazing fellow. Unfortunately, a lot of Norway doesn't know what a contribution he made. I denne serien reiser vi verden rundt på jakt etter nordmenn som ikke fikk sin plass i vår historie. It was right here. Right here. Oh. I'll need your help because I can't read Norwegian. Noen historier for gode til å glemmes. Søket etter Gustav Strømsviks historie tar oss nesten 100 år tilbake i tid. Året 1918, og en av historiens verste kriger nettopp brakt til ende på kontinentet. I Norge dette en tid preget av økonomisk usikkerhet, matrasjonering og utvandring. Men nordmenn heldige. Vi har en av verdens største skipsflåter, og mange unge får muligheten til å prøve lykken til sjøs. En av dem som reiser ut en 17-åring. Navnet hans Gustav Strømsvik. Det neste vi vet om Gustav Strømsvik at han 15 år senere dukker opp som sjef for de arkeologiske utgravningene av de fantastiske Maya-pyramidene i Honduras. Vi vil finne svaret på hvordan en sjømann fra Nord-Norge kan makte et slikt karrieremessig kvantesprang. Og hvorfor nesten ingen her i Norge kjenner hans historie. Jakten på Gustav Strømsviks historie tar oss ut på en reise til den andre siden av Atlanterhavet. Vi i Progreso, på kysten av Mexico. Her har vi en avtale om å møte en av de få som kjenner til Gustav Strømsvik. Olaf Husby språkforsker ved Universitetet i Trondheim og har en brennende interesse for Latinamerika. Mitt første møte med Gustav, det var jeg skulle på en reise i Latinamerika og gikk på biblioteket på NTNU og lånte en bok som heter Breaking the Maya Code. Som en slags oppsummering over Maya-historien, og i den boka så dukket Gustav Strømsvik opp.
sett. Og da tok en del kontakt rundt for å høre hvem den var den nordmannen, for det kunne være interessant å se hva han hadde gjort der borte. Og han var da fullstendig ukjent i norske fagmiljø. Boken forteller også at Strømsvik skal oppdage sin egen gravstein. Og om en hendelse som skal endre livet hans for alltid. Det 6 år siden han reiste til sjøs for første gang. Han har krysset Atlanteren utallige ganger og har sett mye av verden. Men jobben som fyrbøter hard og ensformig. I timesvis står han og spar kull inn i en glovarm fyrkjele. Strømsvik på dekk, det mørkt, og i det fjerne ser han en kyststripe med tente lys. Han tar et skjebnesvangert valg. Den 24 år gamle mannen starter nå en flere kilometer lang svømmetur mot land. Med fast grunn under føttene har han nå blitt en illegal innvandrer i et fremmed land. Spørsmålet hvordan skal han klare seg videre? Og om han blir oppdaget? Sporene av Strømsvik leder oss til byen Mérida. Vi ønsker å kartlegge omstendighetene rundt Gustav Strømsviks flukt. Og i det lokale biblioteket finnes et arkiv med de gamle avisene i området. ¿Qué mes lo que quieren ustedes? ¿De esta partida de enero? No, de diciembre, 25. Diciembre. Sí. A ver, tráelo, tráelo. Vamos a verlo. ¿Es posible? Sí. Un marino que desaparece. Harto. Ah, ahora. Un hombre ahogado. I dag på morgenkvisten så fant myndighetene i byen Chelem. De hadde fått rapportert at det var et lik av en ukjent mann som ble funnet i bølgen da, nede på stranda. Det i lokalavisen El Diario vi finner svaret. Artikkelen forteller at den norske båten Birk har meldt en fyrbøter savnet under navnet Strømsvik Gustavsen. Likfunnet i strandkanten settes i sammenheng med forsvinningen fra båten. Politiet mener det den norske sjømannen som funnet død og druknet på stranden. Den døde blir derfor begravet med Strømsviks navn. Det januar 1926. Gustav Strømsvik offisielt erklært død i Mexico, og han kan derfor bevege seg friere enn om han var etterlyst. Men nå må han finne noe å leve av. Han har hørt et rykte om at noen amerikanere befinner seg lengre inn i landet. Og der det amerikanere, der det dollar. Chichen Itza en ruinby fra Maya-epoken. I dag den en turistmagnet. Her finnes krigernes tempel.
et astronomisk observatorium og plassen med de tusen søyler. Men mest imponerende av alle er tempelpyramiden El Castillo. Av de få bildene som Gustav Strømsvik etterlot seg i Nord-Norge, ser vi at Chichen Itza så helt annerledes ut da han kom til Maya-byen. På den tiden så byggene stod jo, men de var jo overgrodd. De hadde rast ned. Og det var jo en gruppe med amerikanske forskere som jobbet, en liten koloni, men med mange lokalt ansatte. Så jeg regner med at han kom hit for å rett og slett søke arbeid. Han presenterer seg jo som en mann, jack of all trades, en tusen kunstner. Og det viser han seg å være virkelig også. Han observerte at de lokale arbeiderne, de stod og solgte jord, to og to. Og han brukte veldig mye folk på et relativt enkelt arbeid. Så han bygde opp et slags stativ. Og så monterte han en slags kjea tilbakehjulet på bilen. Og bilen gikk, og så fikk det stativet til å riste. Og da var det med en gang 40-50 mann som ikke behøvde å stå og riste for han, men som kunne settes til andre arbeidsoppgaver. Vi vet at denne nordmannen skal bli en av sin tids fremste Maya-eksperter. Men i begynnelsen imponerer han med sitt praktiske talent. Han konstruerer blant annet en motorisert steinsag ved hjelp av en lastebil. Det sies jo at han på en dag gjorde like mye som de tidligere hadde strevet med en hel måned. Så det var framskritt nå. En norsk ufaglært 24-åring skal altså ha hatt en avgjørende betydning i utgravningen av den verdenskjente Maya-byen. Hvis dette stemmer, må det finnes flere kilder som bekrefter dette. På et av bildene dukker Carnegie-instituttet opp, og det er dette sporet som tar oss videre på vår jakt. Vi kommer til et av verdens mest anerkjente universitet, Harvard. Ironisk nok er det her, blant den intellektuelle elite, vi må lete for å finne ut mer om ufaglærte Gustav fra Kjongsfjord. Gustav Strømsvik var en amazing explorer. He was an amazing engineer. He was a great leader of men. William Fersh er en verdenskjent Maya-arkeolog og direktør for Peabody-museet. Han har detaljkunnskap om Gustav Strømsvik og om arbeidet for Carnegie-instituttet. I arkivene til Peabody-museet ligger dokumentasjon på alt arkeologisk arbeid Carnegie-instituttet har gjort gjennom tidene. Det er tydelig at Gustav Strømsvik har hatt en helt sentral og vesentlig rolle i utgravningene i Mellom-Amerika. But we have the original documents. We have the original plan maps. We also have the entire collection of field notes. Now this is a treasure trove for an archaeologist such as myself, because in these field notes we have an entire record, a daily log of all of the activities, and it also tells us some really amazing stories about some of the adventures that Strømsvik had. I mean, this guy was really an amazing fellow. I USA finner vi også en filmrull som er merket Copan 1936. Filmen viser en overgrodd ruinby der arkeologene er i gang med utgravninger. Og plutselig er han der i levende livet. En 35 år gammel nordmann som nesten ingen i Norge kjenner til. Thank you.
Besøket ved Peabody-museet gir oss uvurderlig kunnskap og innsikt I Strømsviks liv. I tillegg til notatene får vi tilgang til tusenvis av fotografier fra utgravningene I Mellom-Amerika. Informasjonsmengden enorm. Det ikke et enkelt puslespill vi nå skal legge. Gravsesongen om våren, så når han kom hit, så var det jo nettopp kommet de amerikanske teamet. Men de reiser jo hjem sånn, I slutten av mai, begynnelsen av juni. Men han Gustav han blir igjen. Og grunnen til det kan være flere. Det kan være rett og slett altså, pass og passere I havn og bli registrert ut uten å være registrert at du kom inn. I tillegg så han jo død offisielt sant, og begravd, så han kunne jo vanskelig reise til. Til USA uten å ha gjenoppstått på en måte. Så han ble igjen her, men han bruker den tiden veldig fornuftig. Her jo et fagbibliotek knyttet til prosjektet. Så han leser jo gjennom biblioteket, oppdaterer seg på det som finnes av Maya-forskning frem til da. Gustav dras inn I en helt annen verden. Det tapte kongeriket. De glemte krigerne. De fjærkledde slangene. Og den uløste gåten om Maya-rikets fall. Mytologien altoppslukende. Og når kollegaen da vender tilbake, et halvt år senere, så han mye mer på linje med de faglige, og kan diskutere og ta del I diskusjoner og komme med forslag. Av notatbøkene forstår vi at han begynt å tenke som en arkeolog. Han skriver, «Jeg brukte litt tid for å forklare en murer som skulle rekonstruere en benk, at han ikke skulle bruke vater. Benken ville da miste sin opprinnelige form. Til slutt skjønte han hva jeg mente, at han skulle restaurere benken sånn som den var.» Og ikke forbedre den. Innsikten som Strømsvik nå opparbeider gir faglig anerkjennelse blant de profesjonelle arkeologene. The real mover and shaker behind the whole Carnegie Division of Historical Research was Sylvanus Morley. Morley was a charismatic figure, and Morley recognized talent when he saw it. And Strømsvik proceeded to get so much work done so well and so quickly that Morley realized, you know, this is an immensely talented man. He's a leader of the workers. We should really put him in charge of one of our other projects. I New York Times fra 1935 står det at Morley setter I gang utgravningen av Maya-byen Copan I Honduras. Den som skal lede utgravningen Gustav Strømsvik. Vi på vei innover I fjellet I det nordlige Honduras. Hit kom Gustav Strømsvik for over 75 år siden. Vi fått høre at det fortsatt finnes personer I Copan som husker ham. Og vi avtale om å møte en av dem. Hola, ¿qué tal? Estamos hablando sobre Don Gustavo. Don Gustavo. Sí. Un personaje inolvidable. Sí. Yo vivía en la casa del abuelo y ahí llegó Don Gustavo. Yo tenía 5 años cuando él llegó a Copán. Mm. Lo recuerdo bien. ¿Y tenía un coche? Sí, sí, el camión. Cuando llegó el camión a Copán, todos los muchachos corriendo detrás del camión porque era una novedad, nunca habían visto un carro. Ah. ¿Podría ver este? Sí, sí. Ay, aquí está. Él como conversa, mueve las manos como yo. Igual, moviendo las manos. Ay, no sé. Y aquí hay unas niñas. Uh-huh. ¿Es en su ¿En casa? La casa? ¿En la sí, casa? Sí, sí. Ay, no sé. Es... Yo creo que era yo, ¿no? Es su madre. ¿Ah?
Es posible. Ay, esta soy yo. Ay, ay, qué terrible. Qué terrible. Hilda husker Gustav som en humoristisk og varm person som var svært opptatt av jobben sin. Full av forventning går vi inn i den gamle Maya-byen som Gustav var satt til å gjenoppbygge. Her finnes noen av de ypperste bygninger, monumenter og utskjæringer fra det gamle Maya-folket. I dag står ruinbyen Copan på UNESCOs verdensarvliste og regnet som turistattraksjon nummer 1 i Honduras. Det mest sentrale i Gustavs arbeid her i Copan, det gjorde han på denne plassen her. Det å skulle rekonstruere Mayanes ballspillplass fra en ruinhaug krever omfattende planlegging og samvittighetsfullt arbeid. Alle steiner som rast ned skal plasseres på sin opprinnelige plass. Et puslespill i 3 dimensjoner. Strømsvik har talentet som skal til for å legge bitene på rett plass. In a map such as this one, we can see the level of detail that he achieved in documenting the large ball court that he restored, but also in discovering an earlier one, which you can see here in these dotted lines. This was the original ball court. So we have a whole sequence here of 350 years of construction of ball courts, one on top of the other, something that no one had imagined before this illustrious itinerant sailor from Norway came to Copan. Arbeidet i ruinbyen foregår på flere ulike plasser samtidig. Men det er én utfordring som lokker aller mest. Det er klart, det han ser her, det er jo et stor sammenraset trapp, et bygg som har raset ihop. Da. Vi går gjennom flere års feltnotater fra Strømsvik, og vi skjønner raskt at det å få trappen ferdig restaurert blir et uhyre viktig prosjekt for ham og teamet. Med presisjonsarbeid gjennom flere år klarer de til slutt å løse puslespillet. På en måte kan man jo bare si ok, det er jo, han bygger jo bare en trapp. Men det her er jo ikke hvilken som helst trapp, altså. Det er jo et av de viktigste plassene innenfor det som er utgravd av Maya-strukturer i verden i dag. Og den som gjør det er Gustav Strømsvik, en nordmann, en nordlending som kommer hit og begynner å arbeide. Strømsvik er sjef for et stort team der de fleste er menn. Vi biter oss derfor merke i et kvinnenavn som stadig dukker opp i Strømsviks notater. Tatiana Proskorjakov. Hun er ansatt for å lage tegninger over hvordan Copan kan ha sett ut. Når vi oppdager Tatiana og Gustav sammen i filmen, blir vi nysgjerrige og vil finne ut mer om henne. Den amerikanske forfatteren Char Solomon har skrevet en biografi om denne kvinnens liv. Here's Tatiana Proskuryakov sitting next to Gustav Strømsvik, both in their straw hats, having a beer in the hut. They're in the bush outside of Copan, the ruins of Copan in Honduras. She arrived in Copan and Gustav Strømsvik was there working on this hieroglyphic stairway. And we have the painting here that is the end result of her work. She consulted with Gustav about how he was reconstructing the hieroglyphic stairway, and they would sit across from it and talk at sunset, watching as the light changed on the pyramid, and discussed how these stones were being replaced and reconstructed.
på samme tid som de da sitter og diskuterer, kanskje faglig uenig, jeg vet ikke hvor høy temperaturen var der, så oppstår det jo en at de to fascineres av hverandre, så på en måte kjærligheten kommer også inn i det her prosjektet her da. This is a photograph of Tatiana smiling so warmly and of Gustav sitting right to her right. The two of them are leaning into each other. Their heads are even tilted toward each other and their smiles are very similar in this picture. They're obviously having some fun joking with the cameraman, I believe, who's ever taking the photograph. There's these very serious archaeologists in the back row, but Tatiana and Gustav are having a good time. One of the wonderful monuments to the relationship between Tatiana and Gustav is a fountain that still stands in the central plaza of Copan. It was a fountain designed by Tanya and was built by Gustav. She's a bit enigmatic when she writes about men in her diaries. But on the other hand, when she would describe him, she would talk about him with softness in her eyes and a sweet smile on her face and say, "Ay, Gustavo, qué buena gente." What a good man. Året 1943 skal bli et nytt veiskille i Gustavs liv. Norge har vært okkupert av Tyskland i 3 år, og situasjonen blir stadig verre hjemme. Gustav bestemmer seg for å forlate Copan. Og etter noen måneder med militær opplæring er han på vei over den engelske kanalen i et av skipene som deltar i krigens vendepunkt. D-dagen. Årsaken til hva det heter Ole Gustav, det var at han, onkel Gustav, som meldte seg frivillig til den amerikanske marine, og under invasjonen i Normandie, så fikk de beskjed om at den båten som han var på, den amerikanske jageren, den var torpedert og alle var omkommet. Og da ble jeg da i full fart kallet for Gustav, så det ble oppkallet etter han. Freden kommer til Norge våren 1945. I Tjongsfjord tror familien fortsatt at Gustav Strømsvik er død. Helt til den dagen han kommer gående oppover til barndomshjemmet. Familien har fått Gustav tilbake. Dødsmeldingen var feil. Han blir hjemme i en liten periode, før han bestemmer seg for å reise tilbake til Copan. I Copan er alt først som det pleide å være. Men etter et par år skal alt endre seg. I 1948 dør Gustavs sjef og gode venn, Sylvanus Morley. Og da kommer det opp en ny sjef som heter Pollock, som har jobbet med Gustav i mange år. Forskjellen på Pollock og Gustav var at Gustav hadde stor suksess, men han hadde ingen formelle akademiske kvalifikasjoner. Mens Pollock var en utdannet arkeolog. The discipline of archaeology became increasingly specialized as the 20th century wore on. A PhD became a requirement to be a credible scholar and to have a professorship. Strømsvik increasingly became marginalized. Fra å være en leder her i Copan i mange, mange år, så blir han etter hvert sendt på ekspedisjoner som en altmulig mann, som en hjelper og som kokk. Og det her går åpenbart hardt inn på Gustav. There was also friction between Pollock and Strømsvik because both at one point were in love with Tatiana. Det som man kunne forvente skulle skje utifra kurven før krigen, det skjer ikke. Og det kommer nok av at han blir plassert i utkanten og så tar drekkingen til det. I think if he had not had that problem, I think he well might have been the person that could have shared a life with her.
Så vi ser på bilder utover 50-tallet en sliten mann altså, som har det tungt. I 1958 reiser Gustav tilbake til Norge. Carnegie har lagt ned sin avdeling for arkeologi, og livet hans i Mellomamerika over. I et hus i Nord-Norge finner vi spor av en eventyrer som ikke gir opp. Den er på spansk. Og det lå her i huset da vi overtok det. Og så har jeg jo hans pass. Og her er jo alle stemplene hvor han i Frankrike også Italia. Det var når han var pensjonist. Han reiste mellom Norge og Ibiza. Livet som arkeolog i Mellomamerika over. Men Gustav har funnet noe nytt å leve for. Jeg husker jo at han bygde båten, at han sydde seglene. Den båten hette Vagabundo. Det her bildet av El Vagabundo, og vi lurte på hva det betydde. Og det forklarer han sånn at det var en som ikke hadde fast tilhørighet noe sted. Så han reiste til Ibiza. Det gjorde han over mange år. Han var en El Vagabundo. Altså, han var rastløs. Han reiste. Da vi kjøpte det her huset av Gustav, så ja, vi sa jo, hvorfor vil du ikke ha det? Han hadde jo arvet det fra søstra. Nei, jeg vil ikke eie mer enn jeg har i en koffert. En av de turene han skulle, så var det på en sen høst, så han for jo da sørover først med båten. Det var jo med stor spenning om han skulle nå frem, og hvordan det skulle gå med han. Vi hadde ført han ut på et berg og så at han for ut fjorden. Mora mi hadde en sånn ekkel følelse når han for, og var leise. Og så sier mamma, jeg skal tro om Gustav kommer hjem igjen. Det er romjul 1958. Kontakten med seilbåten El Vagabundo opphører plutselig. Masten på seilbåten har brukket, og båten har begynt å ta inn vann. Strømsvik uten kommunikasjonsutstyr, og i 1,5 døgn kjemper han mot uværet. Det 40 år siden han hoppet i Atlanterhavet for å starte en ny tilværelse. Denne gangen hopper han i håp om å berge livet. Det var ganske dramatisk, for at han måtte jo i havet for å komme seg opp på det skjæret. Han så jo det at han kom ikke til å klare i natt. Han kom til å fryse i hjel på den skjæret der. Så tenkte han at her er kun en ting å gjøre. Jeg får ta en sjanse, det får bære eller briste. Så han tog av seg trøya, dynket bensin på den, fyret på og havet på en sånn stong som han stod og vefte med. Og skjebnen ville at det var et eldre par som bodde ute i øynene. Så sier hun kona det, at hun syntes hun så et lysblink ut i øynene. Nei, som han gubben, han så ikke noe lysblink. Men hun kjæringa var helt sikker på at det var noe der. Så det som en på det, at det er gubben sier at ja, jeg kan godt ta båten og reise ut, det er bare tøv kjæring, du har ikke sett noe lys. Men jeg skal ta sjarken og fære ut. Og der finner hun han. Der står han. Og han ble berget. Strømsvik seiler aldri mer til Ibiza. Han lever nå en tilbaketrukket tilværelse i Kjongsfjorden. I Norge er det ingen som interesserer seg for hva han kan og for hva han har utrettet. Men i Honduras er han ikke glemt.
I 1974 får han en invitasjon om å komme tilbake til Copan for å være konsulent under en ny utgravning. Dr. Kravitz told me that he received a very nice letter back from Gustav Strømsvik, in which he explained, well, you know, the fact of the matter is, because I'm up in years now, it would be better if you got advice from younger people and professional archaeologists who are trained in the profession of archaeology to give you this advice. So it was a very diplomatic response, but he just said, you know, my day came and went, and I wouldn't be much use to you. Det her da en av de siste båtene som onkel Gustav har laget. Oh, the carving is wonderful. It's Maya. It's a snake. Ah, that's it. I think it's so incongruous, and yet how perfect he was. He would do that because it tied his two worlds together. It makes it clear that he didn't forget. 81 år gammel. Han ble overrakt deltagermedaljen og diplom for krigstjenesten. Krigen ble på mange måter overskygget det som egentlig var hans jobb, og som han etter hvert var litt kjent for. For han gjorde jo en fantastisk jobb. Det er jo sånn som jeg var faktisk i voksen alder, fikk vite hva det virkelig han har drevet med i Mellom-Amerika. Det er et veldig kjent motiv i Honduras. Det ser vi når vi tar fram den mest brukte seddel i Honduras. Men på andre siden så finner vi nettopp det som vi har sett der nede. Vi finner ballspillsplassen, vi finner den hieroglyfiske trappa, og vi finner de ulike templene som ligger rundt der. Så på bildet på den mest brukte seddelen i Honduras, så finner vi altså arbeidet til Gustav Strømsvik. Unfortunately, a lot of Norway doesn't know what a contribution he made. It isn't just any site that Strømsvik worked on. It's one of the most distinguished archaeological and historical sites of antiquity. It stands with many of the other great cities of the Old World and other parts of the New World as a signal achievement in human history. And what we know now of the ruins owes in very large measure to the heroic efforts of Gustav Strømsvik. Gustav Strømsvik blir 81 år gammel. Som en ekte vagabondo etterlater han seg lite jordisk gods. Men i pergamentmappen hans ligger en siste beskjed. Remember, from too much love of living, from fear and hope set free, we thank with brief thanksgiving, whatever gods may be, that no life last forever, that dead men rise up never, that even the weariest river winds somewhere safe to see.